Allerede andre året på videregående er det gitt rom for fordypning. Dette er et viktig ledd i yrkesopplæringen og en del av kunnskapsløftet. Sånn, der er vi. Det er eleven som tar kontakt og presenterer seg i forkant av utplasseringsperioden. God dagen! I denne praten blir man enige om de praktiske tingene, som varighet på utplassering, arbeidstid og så videre. Når eleven kommer første arbeidsdag, bør det være en kontaktperson tilgjengelig. Han skal være her i 2 uker. Det er viktig at eleven føler seg velkommen og ivaretatt. Det betyr gjerne en omvisning på arbeidsplassen, og å få møte folk som jobber der. Så god pace. Bedriften og eleven, sammen med skolen, undertegner så en praksisavtale for perioden. Samtidig lages det en plan for hvilke oppdrag eleven skal være med på. Kontakten med skolen er viktig, både i forkant, underveis og etterpå. Hvordan går det med han de her 2 ukene? Husk at det skal gjøres en vurdering etter endt opphold. Dette sendes til skolen, som gir eleven karakter i yrkesfaglig fordypning. Bransjen vår byr på mange ulike utfordringer, og det krever at eleven forstår og tilpasser seg en arbeidsrytme. Introduser gjerne eleven for utfordringer som finnes i bedriften, og vis samtidig at arbeidsdagen kan være uforutsigbar. Husk å ikke skremme eleven eller være for streng. Det er viktig å få prøve seg på forskjellige oppgaver og teste seg selv faglig. Det vil gjøre medarbeidersamtalen som eleven skal ha senere lettere å gjennomføre for begge parter. La eleven føle seg trygg, sett og forstått av arbeidsplassen. Vi er ikke ute etter supermennesker, men vi vil ha dem som har lyst til å lære og lyst til å bli god. Vi må huske at dette er ungdom som fortsatt går på skole, og det gjelder å finne en god balanse mellom krav og munterhet. Følger du tipsene du har fått i denne filmen, vil eleven ha fått et godt grunnlag for videre utvikling, noe som gir en god forutsetning for å søke lærlingplass senere.